handlar om en ganska liten sjöar som heter Arthur. Men ingen kallar han något annat än Ruffe. Jeg heter 1030, sa den Øfli. 1030, sa Ruffe. Det går det vel ikke an å hete 1030. Det ikke noen navn. Det et tall. Hold øynene åpen, ropte 1030. Men det var slett ikke vondt. Han holdt nesten på å blåse bort. Det tordnet og lynte slik at ingen torde sove. Ruffe krålet i full fart opp og ned av bølgene. Han holdt stø kurs, og halen hans gikk som en strekkmotor. Ruffen var dagens helt og fikk en stor gullmedalje. Alle ropte hurra for ham. Denne gangen her så har han gule øyne, for det en mandal. Han pleier sjøormer av gule øyne. Ikke bare sjøormer, forresten. Og så Ruffen da veldig glad i å pynte seg, så han har en liten sjøstjerne i panna. En vakker liten sjøstjerne som heter Håkon Bodil. Så kommer snuta til Ruffen. Den stor, og den myk. Det det vi kaller en kyssevennlig snute. Og sånne steder som har tirsdagsmøter hvor de diskuterer den svarte flekken på halen til Ruffen. De har ikke kommet til noe svar, men vi må ikke fortelle dem det heller, for de er så koselige. Takk.